Som sagt, Høyre er jo for pensjon fra første krone, men det forutsetter altså at man har en jobb å gå til. Og grunnen til at vi foreslo å innføre dette fra 2023 var jo både for å sikre at vi hadde kontroll på pandemien, og for å gi bedriftene mulighet til å tilpasse seg. I tillegg foreslo vi kompenserende tiltak fra 2023 for å hjelpe særlig utsatte bransjer som hotell og reiseliv. Akkurat nå permitteres tusenvis av arbeidsfolk i bransjer som nok en gang må stenge ned. Og det går jo nettopp utover de lavtlønte, deltidsansatte, studenter og andre med løs tilknytning til arbeidsmarkedet. Så mitt spørsmål er, hvorfor vil ikke statsråden vurdere kompenserende tiltak for å hjelpe nettopp denne overgangen til og utgiftene til pensjon fra første krone, særlig når vi står i den situasjonen vi er i dag, og spesielt når det gjelder grupper som allerede har krevende jobber og går en usikker fremtid i møte? Statsråd Vedum. President, her er det jo to elementer som kom i spørsmålet fra, eller minst to elementer som kom i spørsmålet fra representanten Lunde. Det ene handler om nå-situasjonen i forbindelse med virusutbruddet. Og da vil jeg si at det som regjeringen har gjort der, er jo at vi, første vi gjorde var jo for eksempel å øke permitteringsgodtgjørelsen til 0,8G opp til 80% opp til 3G ut året når vi overtok makta i høst, som har skapt mer forutsigbarhet for den som har vært langtidspermittert. Og vi gjør det også fortsatt for å skape en trygghet for arbeidstakerne, og vi stiller opp nå med en tydelig kompensasjonsordning for næringslivet for å hjelpe de gjennom, også med en lønnsstøtteordning. Når det gjelder innføring av pensjon fra første krone, så var det noe både Arbeiderpartiet og Senterpartiet varslet tydelig i forkant av valget at det mente vi, så at næringsaktører hadde tid til å forberede seg på at vi hadde et ønske om å innføre det så fort som mulig, men vi har valgt å innføre det litt senere enn det som ble varslet, at vi innfører det fra sommeren, ikke fra 1. januar, med den overgangen som vi har lagt opp til her. President, varslet politikk hjelper jo ikke de som står i den situasjonen i dag. Og selv om jeg er takknemlig for den pakken som regjeringen presenterte, både på pressekonferansen i går og i dag morges, så handler jo dette her egentlig bare om ett element, nemlig muligheten for å innføre og vurdere kompenserende tiltak for de bedriftene som ofte tilhører reiseliv, restauranter og hoteller, som i dag ansetter de som er lavtlønnede, deltidsansatte, ofte studenter og de med løs tilknytning til arbeidslivet. Og som sagt, vi er for pensjon fra første krone, men det forutsetter at man har en jobb å gå til. Når regjeringen samtidig i sitt statsbudsjett legger opp til at man øker formuesskatten, utbytteskatten, og i tillegg fremskynder da innføringen av pensjon fra første krone, så er det et sammenfall av utfordringer som gjør det en krevende situasjon verre for veldig mange, og arbeidsplasser både nåværende og fremtidig står i fare. Hvorfor vil man ikke engang vurdere å innføre kompenserende tiltak for å hjelpe overgangen og utgiftene til pensjon fra første krone? Statsråd Vedum. President, pensjon fra første krone er jo en diskusjon som har vært over lang tid. Og pensjon er jo en naturlig del av også kostnadene arbeidsgivere har til sine arbeidstakere. En del av det som er en måte kostnadsbildet når du ansetter folk. Og det er også når det gjelder da pensjon for de som da har deltidsstillinger, det er en like naturlig del som pensjon for fulltidsstillinger. Så det er det som ligger i opplegget her, og så mener vi at vi har laget et godt opplegg som også følger opp for så vidt det opplegg som kom da fra statsråd Sanner og forrige regjering. Men vi har en tidligere innføring, og vi mener at det her er en god sosial reform som gjør at flere får en trygghet for sin alderdom den dagen de blir eldre. President, vi er jo helt enige om at dette her er med på å sikre arbeidstakeres rettigheter, og jeg er helt enig i at arbeidstakere skal betale det det koster, og betale for det første anstendige lønninger, og ha ordnet arbeidsforhold for sine ansatte. Men det hjelper altså ikke å ha en varslet politikk overfor en bransjer som nå står i en svært krevende situasjon, som nå får straks tiltak her. Men regjeringens Solbergs innstilling var jo både at det skulle innføres fra 2023 for å gi bedriftene mulighet til å tilpasse seg, og at man skulle vurdere kompenserende tiltak. Og jeg synes ikke statsråden svarer godt nok ut hvorfor man ikke engang kan vurdere å hjelpe de bedriftene som i dag står i en veldig krevende situasjon. Og det handler ikke om å hjelpe bedriftene. Dette handler jo også om arbeidstakerne. For som sagt, det hjelper lite at de som er i arbeid får pensjon fra første krone hvis man selv blir stående utenfor. Så man trenger altså å ha en jobb å gå til for å få pensjon fra første krone. Statsråd Vedum.
President, jeg synes det er litt rart at man skal sette opp pensjon fra første krone opp mot den virussituasjonen og nedstengingen vi står, eller delvis nedstengingen som vi står i akkurat nå. Fordi der må vi jo sette inn tiltak for den situasjonen som er nå, med en bedre nasjonal kompensasjonsordning, med en kraftfull kommunal kompensasjonsordning. Vi jobber nå med en lønnstilskuddsordning sammen med partene som vi forhåpentligvis får lansert løpet av uka som vil hjelpe, og en rekke andre tiltak. Og det at man står i den situasjonen er ikke en motsetning til at man skal ha gradvis forbedring i den sosiale tryggheten til ulike grupper. Og det er jo det den pensjonen fra første krone er. Dette er jo en langsiktig reform som kommer til å følge oss. Ja, fra neste sommer så vil alle få den opptjeningen, og det vil gi mer trygghet. Og så er jo jobben vår, og regjeringen og Stortinget sin, å gi mest mulig trygghet for bedriftene i den krevende situasjonen de står i nå. Norby Lunde. Ja, president, igjen, vi setter jo ikke denne situasjonen opp mot, altså pensjon fra første krone, opp mot en presserende situasjon som vi ser i dag. Dette hadde regjeringen Solberg allerede tatt høyde for i all den tid vi gikk inn for å innføre pensjon fra første krone fra 2023, nettopp for at vi skulle være sikre på at vi hadde en håndterbar pandemisituasjon, som vi i dag ser at vi ikke har. Gi bedriftene mulighetene til å kunne tilpasse seg nettopp de økte utgiftene, og ikke minst ha kommet seg etter en krevende periode, som vi ser nå kommer til å vare utover. Derfor sa vi både at det skulle innføres fra 23, og i tillegg at vi skulle vurdere kompenserende tiltak. Og nå fremskyndes innføringen av pensjon fra første krone. Det er bra for arbeidstakerne, men igjen, det hjelper ikke de som blir stående utenfor, fordi at dette fører til økte utgifter for bedriftene. Fordi de vil jo ikke få hverken inntekt eller pensjon fra første krone. Hvorfor kan man ikke i det hele tatt vurdere noen kompenserende tiltak for de bedriftene som nå står i en vanskelig situasjon? Statsråd Vedum. President, det er representant Lunde som drar inn ulike situasjoner inn i spørsmålet og setter her inn i en pandemikontekst. Der mener jeg at vi må sette kraftfulle tiltak for å, og kompenserende tiltak for å hjelpe bedriftene som nå blir begrenset i hva de kan drive av næringsvirksomhet. Og for eksempel så var jo under Solberg-regjeringen så var jo kompensasjonsordningen på 70%. Nå er det 85% som blir varslet. Men jeg tror ikke det er noen poeng å drive sånn, så et partipolitisk polemikk rundt det. Det som er viktig for meg som finansminister er å sammen med resten av regjeringen og forhåpentligvis sammen med Stortinget klare å ha mest mulig kraftfulle tiltak for å avhjelpe situasjonen, så at vi har sterkest mulig rygg både bedriftene og arbeidstakerne når denne runden er over. Og så mener vi at det er rett at det er fra neste sommer, sånn at når folk har en deltidsjobb at de får pensjon fra første krone, og at pensjon er en del av en arbeidsgivers kostnader.